Hei og velkommen til runde 2 i quizcupen vår, Retro Gaming Trøndelag som quizcup. På grunn av helt sinnssyk respons, så har vi velget å utvide svarfristen på rundene, sånn at det ikke noe frist. Du kan sende inn svarene når du vil, bare skriv hvilken quizrunde det du svarer på i mail, sånn at det blir lettere for oss å sortere. Maken til overveldende respons sier jeg alle vil borte før. Så det. Ok, nei, men runde 2 i quizcupen vår, da skal vi gå over på... Vi har vært også senket terskelen litt. Vi vet at det ble litt vel vanskelig i runde 1. Det kan være vanskelig å kjenne igjen musikken når du ikke har noe grafikk og fast musikken til. Så til og med musikk fra et sånt spil som Zelda kan være vanskelig. Så det vi skal gjøre på en runde igjen. Hører du tørretrommet? I så fall beklager jeg. Det vi skal gjøre, det er ingen som må si at vi ikke profesjonelle. Det vi skal gjøre er at vi har tatt en del sånne spilleesker, og så har vi tatt oss og redigert dem digitalt, selvsagt. Vi har ikke sittet med lim og tusj og saks. Redigert dem i Photoshop, og så gjort dem ganske ugjenkjennelige, men det er veldig kjente titler som er redigert. Så det skal være forholdsvis greit å kjenne igjen hvilke spill som hører til hvilke bilde. Så spillene vil rulle over skjermen med et nummer på seg. Så når dere skal sende svaret, så skriver dere bare bilde 1, bla bla bla, bilde 2, bla bla bla. Det vil også komme kanskje litt små hint på bildene i form av litt tekst og sånne ting, sånn at det blir litt lettere for kanskje noen som ikke kjenner igjen spillet umiddelbart. Ja, det var egentlig det jeg hadde å si, så da vil jeg bare ønske dere lykke til med runde 2. Og så er det som sagt bare å svare på runde 1, som vil det, og runde 2. Og så sender dere på mail til retrogamingtrondelag@gmail.com. Mailadressen er i videobeskrivelsen og her. The magic of editing. Så det. Nei, vi ser det sånn. Så tar vi og snakkes.